Løpte 4 over 5, 3 og i gang. Gått i gang fra start er nummer 2, Nick og Amor som trykker på nummer 1, Never Walk Alone. 13 og Lån og neste tatt en del fra start. 5 ved i Stalheim, galopperte og tatt mye. Nummer 1, Never Walk Alone, klarte å svare ut Nick og Amor som gikk ned i ledryggen. 6 på en kringel er totalt bort etter start her opp. Tatt voldsomt fra start, gjorde 6 på en kringel. Nummer 1, Never Walk Alone på kommandeplass. 1, Never Walk Alone som er 2, Nico Amor i ryggen. 500 meter gikk etter 1,20, 1,5. Moderat åpning på vei frem da nummer 8, French Victory V5-favoritten som overtar. Galopp i køen og den andre svingen for nummer 11, Going Royal. Framgittheten og favoritten 8, French Victory, som bak seg har nummer 1, Never Walk Alone. Tredje par innvendig på nummer 2, Nico Amor. Frametøringsporsjonen med 4 Braveheart Phoenix. Annet utvendig på nummer 3, Vilvatene. Tredje par utvendig har det blitt på nummer 14, Snikksnakk. Fjerde utvendig. Fjerde utvendig på nummer 7, Mr. Kiss. Fra sjette utvendig angriper så nummer 13, Alone Man ST. Tusenmeteren gikk ca. 1,20,5. Moderat innledningstempo med nummer 8, French Victory, favoritten. På vei frem i sporene er nummer 13. Runden igjen til mål. Tøff tur for nummer 13, eller om NST, som er med seg nummer 7, Mr. Keys. Fortsatt 8, French Victory som leder. 4 Braveheart, Phoenix på utsiden, ledryggen på nummer 1, Never Walk Alone. Annet utvendig på nummer 3, Vin Vabene. Tredje utvendig på nummer 14, Snikksnakk. Tredje innvendig på nummer 2, Nico Amor. Straks inn på den siste svingen. Da er slutt for nummer 4, Braveheart Phoenix. Selv om den neste tygger på fortsatt frem til ledende nummer 8, French Victory. Så galopperer landet neste. Da er det 7, Mr. Kiss og nummer 5, Lady Starline, som tar opp jakten på nummer 8, French Victory. Straks ut i oppløpet her mot French Victory. 7, Mr. Kiss kommer opp på utsiden bak disse nummer 5, Lady Starline. Tidlig på oppløpet her så er det 7, Mr. Kiss som kobler grepet på nummer 8, French Victory. Bakfra kommer 5, Lady Starline. Men det er nummer 7, Mr. Kiss som avgjør sikkert vinner fullt av nummer 5, Lady Starline. Så var det vel 2, Nico Amor som snappet tredje.